på hyfta. Det I hvert fall ikke finere vær I Stavanger enn I Merida I dag. Vi hadde regn I Merida I går. Bare se på dette her, helt utrolige greiene her. Sånn har det ikke regnet på ja, halvannet år, vil jeg nesten sagt. Det har vært litt smådrypping av og til, men det halvannet år siden det regnet så mye som det gjorde I går ettermiddag. Men det heldigvis ingenting som tyder på mer regn på lenge, lenge, lenge nå. Se på temperaturene da. Det jo et trist syn. Situasjonen ikke noe særlig kjekk den heller. Og så legger vi på regnet, så ser det jo riktig ille ut. Spesielt I Sør-Norge. Sør-Øst-Norge ser det jo fullstendig på trynet ut. Og det går jeg ut ifra at vi får høre på nyhetene når jeg får tid til å høre på det. Det har vært så mye arbeid her med internett I morges at det halve kunne vært nok. Jeg har jo fått et nytt modem, et 4G-modem, og ja, det litt innkjøringsproblemer, men det går sikkert bra etter hvert. Ja, vi får jo et brukende vær I dag, men det blir litt kaldt. Men så får vi bedre temperatur fra I morgen av, og det skal vel rett og slett være ganske bra I Merida fremover. San Miguel de Salinas også, det vel ingenting å utsette på dette, eller det? Jeg tror ikke det. Jeg tror Alicante også har akkurat det samme. Sol og fint vær, og ingen fare for tordenvær og regn. Regn jo det verste. Ja, jeg har jo flyktet på grunn av regn, jeg. Morse, der vil jeg ikke flykte til, I alle fall, for det regner det mye. Litt rart med morse. Jeg har vært på Østre Asel I mange, mange år tidligere og synes været stort sett var bra. Her radarbildet over Sør-Norge, eller over hele Norge, da, men se hvordan det ser ut I sør. Det rett og slett lite bra. Vi kan kikke innom Oslo, selv om ingen ser på oss der, så kan vi jo ta med Oslo-været for det, se hvordan det skal regne. Men det slutter I natt en gang. Stavanger har altså... Dårlig vær de også. Det har hatt en fin dag I går. Og ja, der nok av regn på gang I dag, og der litt regn på gang I morgen. Søndagen blir ganske fin, men det blir ikke mer enn 15 grader. Ja, fint I Kristiansund på I morgentimene, men det blir jo regn fra ettertiden I ettermiddag, så det var ikke den gleden der. I Rotterdam, der det 16 grader og regnbyger I dag. Det jo ikke noe så fantastisk bra vær. Ja, I går så var det veldig dårlig vær her. Vi gikk altså en tur til El Prado. Og på den turen som på cirka 6-7 kilometer, så fikk vi ikke mer enn en 6-7 regndråber på oss alt I alt. Så helt gale var det ikke. Men det kom jo kraftig med regn senere på dagen da. Men det ble jo fint på ettermiddagen som jeg kunne gå, eller på kvelden da, som jeg kunne gå og spise på alle dager. Få oss en bacalao dorado. Det jo fantastisk godt. Ja, nå har displayet på denne iPaden min låst seg igjen. Så jeg kan ikke se hva som foregår. Men det kan jo dere, så dere får ha en riktig fin dag. Så kan vi se om vi ikke får til noe bedre enn dette I morgen. Ja, det ikke noe gale der med det bildet fra Kristiansund. Vi tar det om igjen. Sånn ja, der så det bedre ut. Ha en riktig, riktig fin torsdag. Cafeteria Alvdare en veldig spesiell bar. De lager sitt eget øl, basert på et konsept fra Estrella Galicia. Og det smaker helt utrolig godt. De har et stort utvalg I forskjellige middagsretter, både fisk og kjøtt.
Felles for alle rettene er at de er så svære at de kan deles på to. Her har du en bacalao dorado som er så svær at du skal være skikkelig hole for å klare å spise den opp. Det er vel den retten jeg først og fremst vil anbefale her på Aludare. Men i tillegg så har de også en kjøttrett som er husets spesialitet. Den er ikke så ulik carne con tomate for de som måtte kjenne den retten, men er her da enda bedre i deres versjon. Den skal vi ha som avslutningsrett, holdt jeg på å si. Det er mye mat. Jeg kan ikke anbefale å bestille hver sin rett. Jeg vil anbefale å dele en hovedrett hver, for det er alt for mye mat. Her er den kjøttretten jeg snakket om, og disse her kjøttklumpene, de er virkelig store. Det ser gjerne her på videoen ut som små kjøttkaker, men det er det alldeles ikke, altså. Det er virkelig mye mat. Aludare anbefales på det aller varmeste. Spania var inntatt av muslimene i mange, mange hundre år. Og hadde det ikke vært for Sigourney Weaver. Nei, det var jo i en Hollywood-film. Isabella het hun, som da klarte å frigi Spania. Hive ut alle muslimene. Så hadde gjerne ikke dette vært så populært her. Jeg tror kanskje, mange mener det, og jeg støtter teorien, at årsaken til at ibersk skinke er så vanvittig populært i Spania, er på en måte å si fuck you til okkupantene, til muslimene. Men det er i hvert fall vanvittig godt, det er sinnsvakt godt. Anbefales på det aller varmeste.